For noen år tilbake så var jeg så heldig å få lov til å være i Vest-Afrika, i Mali. Og der fikk jeg oppleve å møte noen som drev med sauer. Og det imponerte meg, fordi at når jeg så at de skulle ut på beite sammen med saueflokken sin, så gikk de i en sånn snorrett rekke etter hyrden, eller gjeteren, som da skulle passe på sauene. I Bibelen så ser vi at Jesus bruker denne bildet om gjeteren. Og for noen år tilbake så fikk jeg høre det at på Jesu tid, og det gjøres kanskje fortsatt sånn, så var det sånn at når lammene var nyfødt, så bodde hyrden sammen med sauene, sånn at de lærte røsten hans. Så når lammene da var helt nyfødt, så hørte de hyrderøsten. Så når hyrden da snakket med lammene, så lærte de den stemmen. Og som gjorde at de da fulgte denne gjeteren eller hyrden etterpå. Det er nettopp dette bildet også Jesus bruker. Blant annet i Johannes 10. Og overskriften i vår bibel er «Den gode hyrde» eller «Den gode gjeter», som det da heter i den nye oversettelsen. Og der står det sånn fra vers 14, «Jeg er den gode gjeteren, jeg kjenner mine, og mine kjenner meg, slik som far kjenner meg, og jeg kjenner far, gir jeg livet mitt for sauene.» Og her bruker jo nettopp Jesus det her bildet om at sauene kjenner hyrderøsten. Og så vet vi jo det at jeg har jo vært opplevd og samlet sauene faktisk til en som går i vår menighet, i Salem menighet, som heter Hans Dragsjø. Og en gang så, jeg var med flere ganger, og skulle måtte hente inn sauene om høsten. Og da fikk jeg virkelig erfare det at de adlet i hvert fall ikke min røst. For de måtte bruke helt andre metoder for å få denne flokken fram til gården oppe i Dragsjøen. Da var det bare å jage dem, og jeg måtte da jage dem inn til et vann, sånn at jeg fikk ha kontroll på dem. Og etter mange timer så klarte jeg å få denne flokken fram da til gården. Men det var ikke gjennom min røst, det skal være sikkert. Og det er nettopp det, noe av det som er adferden ofte til sauer, at de vil gjerne fære sin egen vei. Og det bildet bruker også da profeten Jesaja i kapittel 53. For der står det sånn, «Vi gikk oss alle vilt som sauer, hver tok sin egen vei, men skylden som vi alle hadde, lot Herren ramme ham.» Og her beskriver egentlig profeten veldig godt hva som er i vår natur, sant? At vi har en tendens til å måtte, vi går bare vår egen vei. Vi ønsker ikke å følge en hyrde eller en gjeter, at noen skal fortelle oss. Nei, vi ønsker jo å gå dit vi vil selv. Og det ligger veldig djupt i vår natur, i vår syndenatur, å gå vår egen vei. Men Gud kaller oss tilbake til seg. Og når Jesus da kommer inn i vår verden og blir menneske, så oppfyller faktisk det som da er skrevet 700 år, det som vi las her nå fra profeten Jesaja. Han tok vår skyld. Sånn at vi igjen skulle få lov til å komme i kontakt med vår hyrde. Han som ønsker å lede oss. Han som ønsker å passe på oss. Han som ønsker å gå sammen med oss. Vår gode hyrde som Jesus snakker om. I den siste så har jeg fått lov til å prate med en god del mennesker som opplever at livet nå er veldig krevende. En ting er at vi ikke kan møte andre, og noen opplever det veldig. Altså i fortiden med ensomhet, ikke ha noen å prate med, og kjenne at han er faktisk alene. Og noen har også andre ting de går og tenker på og plages med. Noen har alvorlig sykdom. Noen har opplevd også ulykke, som gjør at ting er ganske endret i livet.
Og sånn er det jo. Sånn er livet. Det er det også i mitt liv. Noen ganger så er måtte, livet sant, lett. Vi kjenner som at vi er på denne grønne enga, og ting går vår vei. Men så opplever vi da i livet. Og det er også min erfaring. At midt i det så kan det plutselig komme en beskjed om at nei, det er ikke bare greit. Eller vi opplever å erfare ting i vårt eget liv som kan være vanskelig. En av dem som fikk også erfare det, var jo kong David. Når vi går inn i Salmenes bok, så skjønner vi det. For der beskriver egentlig David livet sitt for oss. Der kan han klage til Gud. Der opplever vi at han kan lovsynge Gud. Og vi møter alle disse her fasettene som kan være i et menneskeliv. Og som David åpent deler med oss gjennom Salmenes bok. Og det er en bok som på mange måter har vært også til trøst for meg mange ganger. Fordi at jeg kjenner meg igjen i mye av de tanker og de følelser som også David kan kjenne på. Det er sikkert flere enn meg som gjør det. Slå gjerne opp i Salmenes bok. Jeg er sikker på at du vil finne ting der som kan gi deg både trøst og styrke i den tida som vi er i nå. Og en av de her salmene som jeg har blitt veldig glad i, og som jeg ofte også siterer, og som jeg ofte leser, både for min egen del, men også hos andre, det er Salme 23. Og der er det jo også det her hyrdeperspektivet, og han som skriver det her er jo David. Og David har jo selv erfaring som hyrde, så han visste veldig godt hva han skrev om når han skrev denne salmen. Men han hadde også fått erfare at Gud er en hyrde i sitt liv da, som jeg beskrev her i sted. Nå skal vi lese denne salmen. Og så kan du få lov til å tenke ditt liv inn i det her. Jeg vet ikke hvor du er. Kanskje er du på denne grønne enga som beskrives her. Men kanskje du også er inn i dødsskyggens dal. Kanskje er du i en skyggedal akkurat nå. Da skal du vite at hyrden er like sterkt til stede der som nå når du er på den grønne enga. Gud er like sterkt til stede i livet ditt om vi kan samles til en gudstjeneste full av liv og masse lovsang. Som der du er akkurat nå, der du sitter kanskje i din egen stue eller hvor du måtte være hen. Han er overalt, og han er like mye hyrde nå som ellers. Han er bestandig det stedet, og han er bestandig en som vi kan stole på. Nå skal vi lese denne fantastiske, flotte salmen som vi har i vår bibel, salme 23. Herren er min hyrde. Jeg mangler ikke noe. Han lar meg ligge i grønne enger. Han leder meg til vann der jeg finner hvile. Han gir meg nytt liv. Han fører meg på de rettferdige stier for sitt navns skyld. Og selv om jeg skulle vandre i dødsskyggens dal, frykter jeg ikke for noe vondt, for du er med meg. Din kjepp og din stav trøster meg. Du dekker bord for meg, like foran mine fiender. Du salver mitt hode med olje, mitt beger renner over. Bare godhet og miskunn skal følge med alle mine dager, og jeg får bo i Herrens hus gjennom alle tider. La de her ordene få lov til å følge deg de her dagene her nå. Du har en hyrde som er nær hos deg akkurat nå, og som er nær hos meg akkurat nå. La det få lov til å være vår trøst, og la det også få lov til å være noe vi kan få lov til å forholde oss til i en tid som på mange måter er vanskelig. Men hyrden er der. Til slutt ønsker jeg også å lyse Herrens velsignelse over det. Så ta imot Herrens velsignelse. Du kan få lov til å bare å sitte og åpne opp dine hender. Og så kan du bare få lov til å ta imot. Må Herren velsigne deg og bevare deg.
Må Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Må Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Gud velsigne deg.